verdens sikre land som oss fra jord til himmel. En sikre seg til jorda, forener i seg kreften fra det oppfede til landstående. Lik vil vi besitte hele verdens trådeklass og klarhet, og det uklarhet trykte fra deg. Dette det som opprettholder all styrke, det overvinner all opphøyet og gjennomtrenger alle solide stoffer. Slik vil det være så. Thank you.
Oh.